Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video på min kanal. Jeg prøver fortsatt å finne ut av hvor jeg skal sitte hen. På mitt rom. Nei, det er ikke rommet mitt, det er leiligheten min. Men jeg har ikke finnet ut av det, og jeg tror ikke jeg kommer til å finne ut av det med det første heller. Hello there, cute lady! I dag så hadde jeg tenkt til å ha en storytime, og det her handler om når jeg var i Magaluf. Yeah, that's right, I was in a party place, come on. Med alle britene under fotball-VM. Åh, det var så lurt. Jeg var i Magaluf for 2 uker siden kanskje, 2-3 uker siden, og fytti fasan, jeg er glad jeg er hjemme egentlig. Men det er ikke det jeg skal snakke om. Jeg vet sånn, åh, jeg var med vennene mine, men fy faen, jeg hatet turen. Det var ikke det jeg mente, ok. Jeg skal fortelle om en hendelse som jeg så. Og det her er ikke hvem som helst hendelse, jeg vet ikke hvorfor jeg tuller deg til engang, det er veldig seriøst. Jeg og 2 venninner var vitne til et voldtekt, og et ram. Da snurrer vi film, og så starter vi, og jeg må slutte å tulle så veldig, fordi det her er seriøst. Hele startet i 1942, nei, jeg tror det. Hele startet når vi hadde vært ute på klubb. Så bestemte venninna mi og jeg meg for å gå ned på stranda for å tisse. Fordi vi gadd ikke å gå inn på barer. Det som da skjer da, er at vi først går for å tisse på en brygge. Og så kommer det 2 ekle, kjæresle ekle menn etter oss. Sånn 30-åra liksom. Og begynner å liksom... Hello, beautiful ladies, what's up? Do you wanna go home? Vi bare sånn... Hello! Og de gikk til slutt, men det var ekkelt, det var starten på det. Så gikk vi en stund på stranda, etter vi hadde tisset. Så finner venninna mi ut at hun har jo glemt, eller hun har mistet skoene sine her. Det var sånn, ok, nå må vi fortsatt bli på den stranda. Vi gikk og lette etter disse skoene da i, jeg vet ikke, 1 eller 2 timer føltes ut som. Vi var ganske fulle. Det endte med at en annen venninne av oss kom ned og møtte oss. Så satt vi oss på solstolene og bare slappet og snakket litt og sånt. Så ser vi, det er liksom... Det er folk på solstolene som er der, ikke sant? Og som driver hukker og har sex og sånt, ikke sant? Og så ser vi nede ved stranda, ved vannkanten, en gutt og en jente som kliner. Og så tenkte jeg sånn, skaff dere et rom, herregud, trenger dere gjøre det her foran alle. Men han sto på en måte, det var ekkelt å se på, for han sto og trøkka løken sin, liksom. De sto og klina og sånn, så tog han og trøkka løken sin på hun. Så jeg så bare hele rumpa hans bare... Og så tenkte jeg med en gang, unnskyld. Han der er jomfru, fordi det der er sånn typisk sånn, du gjør bare ikke det der. Det var bare sånn skikkelig harrig å se på egentlig. Fortsetter de, og så begynner de å legge seg ned, og jeg mener de har sex. Og han ligger og jukker på hun, mens hun ligger og skrever på stranda. Og han har ikke tatt av seg klærne, men jeg skjønner at han bare kan nappe ut den, ikke sant? Hun hadde jo en baddrakt, så hun kunne jo bare, fjom, så var det, da ble det klart liksom. Og folk gikk forbi og sånn, og på en måte folk var sånn, å herregud, der ligger de, kan de liksom dra hjem. Men så ser jeg at hun begynner å komme seg, prøver å gå vekk. De er sikkert bare fulle, for de drev og sjanglet begge to. Så prøvde hun å komme seg vekk, men han på en måte dyttet hun ned igjen. Ikke sånn voldelig, men liksom bare sånn. Nei, eller hjem, ikke sant? Og så hun tålte på en god stund. Frem til, oh my god. Så hun følte med, for jeg var sånn, ok, hvis det skjer noe ulovlig her nå, så flyr jeg bort og fikser opp. Because I'm a hero. Thank you later. Kommer det en gjeng med gutter, som jeg tror er vennene hans, som begynner å klå på hun. Alle står der og bare klår på hunden og tar henne på puppen og sånn. Men det jeg ikke visste, var at de rana hun. Begynner hun å gå, ikke sant? Mot oss, og gråt veldig. Og han mannen, eller han der gutten som hun da tidligere hadde ligget med, på en måte på stranda. Han følte etter hun, holdt rundt hun, tok liksom han ned i baddrakta i trusedelen. Og fortsatte å holde på. Og så kom jeg, og så, da tenkte jeg sånn, fader, dette er ikke greit, jeg må gjøre noe. De kan ikke liksom, de kan ikke... utnytte denne jenta her, og da visste jeg jo ikke om at hun hadde blitt ranet en gang. Jeg løp bort, og så dyttet han vekk, og jeg bare sånn, what the f*** are you doing? Og så han bare, mii. Og så var jeg så opptatt med å få hun jenta opp til der vi satt, at jeg da ikke merkte at han der ekle f***-briten følte etter meg. Tror du ikke når jeg snur meg, så står han og napper løken rett foran trynet mitt, og jeg bare sånn, jeg vil ikke se den lille minipølsa di. Kan du ta den ned i underbuksa di? Det er ingen. Så vi ser på den. Pell vekk! Og jeg reagerte med å bare dytte den vekk og bare sånn... You're f***ing disgusting. Han ga seg ikke, han vet du, for han er en sånn her irriterende gutt som er på fest som ikke gir seg før han har fått båse. Sånn da. Da løper han etter, og så begynner han å jukke på meg. Han tok sin weenie og... på meg, altså utenpå klær og alt sånt, men han prøvde liksom at han sto sånn. Og jeg bare snudde meg og bare sånn, hva? Så jeg dyttet alt jeg hadde, jeg bare sånn, go to f***ing rapist. Så da løp han. Så da ble jeg sånn, respect to the country. Neida. Og da, vet du, da er hun der. Hun gråter og gråter og gråter. Og vi skjønner at hun har blitt frastjålt mobilen
og shortsen sin og bankkortet sitt og alt. Hun også britisk. Og jeg blir sånn, ok, kommer en av disse som selger armbånd og sånn på stranda? Og da sier hun jenta at det var han som stjelte tingene mine. For jeg hadde ikke fått med meg alle disse menneskene som hadde kommet på stranda bort til hun. Og hun bare sånn, det er han som har mobilen min. Det er han som har mobilen min, please hjelp. Og det gikk jo en av venninna mi bort og begynte å sånn der, give her the phone, please, give her the phone, it's not yours, just, oh, she needs to get home, she needs her phone, can we just get the phone? Og han bare, I don't have no phone, I just had weed, I didn't have no phone. Og jeg bare sånn, oh my god, oh my god. Og venninna mi sto og kjefta på han dritlenge, og hun var drittøff, men det er kanskje ikke du lyst til å gjøre, så jeg anbefaler henne å gjøre det her. Men sto og kjefta på han og bare sånn, gi oss telefonen nå, og bla bla bla, vi vet du har gjemt den, vi vet ditt noe datten. For han hadde tydeligvis gjemt den under solstolen, og det hadde en eller annen fått med seg, som sa det til oss etterpå. Men nei da, og så bare løp han, og han ble sånn, å, jeg blir så fornærmet for at du i det hele tatt beskylder meg for å stjele din telefon. Og så ser vi at når han går, så tar han opp noe fra sammen under solstolen, og da løper venninna mi bort og bare sånn, få den. Og han bare, it's weird. Og han bare, nei. Og da driter vi han. Og da må hun jenta få ringt hjem, men det går ikke, så vi tenker, ok, vi følger hun til hotellet sitt. Som var, forresten, langt i Granskeven. Det var langt unna da vi bodde. Men jeg fikk kjøpt meg en cheeseburger på veien. Så. Da følte vi hun. Hun ene venninna mi snakket vel mest med hun. På en måte bonda og, ja, ditt noe datten. Men når vi går dit, så ser vi en annen av disse mennene som selger sånne armbånd og sånt på stranda. Som løper igjen full jækla fart, og så mister han ting. Og det er en telefon. Og det løper mange forbanna briter etter og bare sånn, You f***ing prick. Just, oh my god, catch him, he's f***ing stealer. Og jeg bare sånn, det var det jeg trodde, ja. Det var de her. Plukket vi opp en telefon, det var ikke hennes, men vi fikk på en måte bekreftet at det var han som hadde stjelt mobilen, men han hadde sikkert solgt den før vi hadde rukket å få tak i noe vi hadde sett. Hele poenget er at hvis dere skal til Magaluf, så vær forsiktig som F. Aldri gå alene. Ikke dra på stranda med en gutt du tror er snill. For hun jenta her hadde møtt den gutten og trodde på en bar eller på en sånn klubb, og trodde at han var veldig snill, men han var en typisk rapist. Så hvis noen av dere skal til Magaluf, vær ekstremt forsiktig. Fordi ja, jeg trodde også det var sånn rykte på seg å være det, men ikke var sant. Men hell yeah, just fucking listen at me. Aldri gå alene, da mener jeg aldri gå alene. Hvis du er to, det er faktisk ikke greit det heller, selv om jeg har gjort det. Aldri bare, ikke bli med noen hjem, med mindre du er helt sikker på at det går bra, men det kan du aldri være. Og hvis du skal dra til en gutt, hvis du er der og hukker med gutt, ha venninna di på telefonen tilfelle det skjer noe. Vi så på en jenta her at det her kunne gått enda verre hvis ikke noen hadde vært der og ropet til. Og det verste var at folk bare satt på stranda og brydde seg ikke, utenom vi jentene. Vi tre jentene. Så ja, det er egentlig bare en video hvor jeg skal advare mot Magaluf. Og forresten, Magaluf var et jævla drittsted. Jeg gidder ikke å dra dit igjen. Og fin strand, det var det. Jeg håper dere likte videoen, og hvis dere gjorde det, så gjerne gi en thumbs up, som jeg alltid sier. Og så fortell om dere også opplevde noe sånt i Syden eller noen ting. Jeg var vitne til voldtekt. Hei då.